Dette var jo et av de bildene jeg fikk se da jeg fikk en telefon for et par år siden. En mann som sa han hadde en søster som hadde lavet noe kunst, og jeg tenkte sånne forespørsler får jeg stadig, og hadde ikke veldig store forventninger, så fikk jeg se disse fantastiske bildene her. En merkelig mannsfigur i midten her, litt sånn uhyggelig, dyster, spøkelsesaktig. Øyne i bakgrunnen, litt marerittaktig stemning. Dette er jo Rolf Schönfeldt. Dette er jo Anne Tone Torshaus oppgjør med disse 17-18 årene hun var en del av dette kunstmiljøet. Her har vi en annen variant, som også er veldig spennende og uhyggelig. Det er veldig flotte personlige vitnesbyrd, disse bildene her. Det er pasteller. Her sitter han selv, mesteren, nærmest som en slags djevelaktig ond ånd. Og så sitter studentene rundt her. De ser han ikke, men det er et mystisk lys som kommer her nedenfra og sprer seg ut. Og så sitter de i sirkel her, og det er en litt sånn marerittaktig undergangsstemning i bildet som viser denne gjengen da med disipler. Hun var jo ikke den eneste, det var vel 40-50 kunstnere som var innom denne skolen i løpet av, fra ca. 1960 til midten av 80-tallet. Mange av de kjente, Bjørn Landsve, Odd Nærdrum, Henrik McDougall var der, Guro Giske, Vebjørn Sand, han var vel en av de siste, tror jeg. De var alle en del av dette miljøet. Henrik McDougall, hvordan kom du i kontakt med Schönfeldt og det miljøet for første gang? Jeg hadde hørt om den mystiske maleren, kunstneren, jeg var 19 år. Og han underviste i Gamle Mestre, fikk jeg høre. Og det var jeg jo veldig interessert i da. Ja. Så jeg ble kjempenysgjerrig og oppsøkte ham på Nasjonalgalleriet, hvor han underviste hver onsdag. Jeg tok meg tegnebrokken, satt meg og tegnet en skulptur, og så kom den lille mannen. Kan jeg få se? Ja, vær så god. Du tegner bra, men du må ikke tegne sånn. Du må komme til meg, så skal du bli stor kunstner. Og jeg var jo helt... Det var bare... Ja, ja. Hva er det som skjer her? Så det var slik det begynte da. Jeg drømte om å bli kunstner og komme fra en ingeniørfamilie, så det var liksom en verden jeg overhovedet ikke kjente, men var interessert i kunst da. Og hva gjør man? Man gikk i Nasjonalgalleriet. Og hvem var der? Der var Schönfeldt. Det var hans rekrutteringssted. Ingen hadde sitt eget navn. Jeg var Fredrikstad-gutten. Anne Tone, hun heter Lillepiken, og jeg heter Lysepiken, og så videre og så videre. Ja. Anne Tone Torshaug, hva husker du av henne og hennes kunst? Hun var mitt uforbeholdne ideal, måten hun tegner på. Ikke som menneske, men som tegner. Ja. Jeg kan ikke huske at jeg noen gang kunne snakke med noen. Det var alle var tause, dystre, det var aldri smil, det var aldri samtaler. Det var et strengt, nesten en slags lukket munkorden. Vi skulle aldri se på hverandre, vi skulle aldri se hverandre inn i øynene. Du kan tenke deg å gå 10 år sammen med 4 andre som du aldri snakket med. Vi var der hver dag. Han isolerte folk, og det står jo i oppskriftsboken på hvordan å få kontroll over mennesker og isolere dem. Og vi fikk jo ikke lov av kjæreste, vi fikk jo ikke lov av venner og familie. Måtte du bryte kontakt med familien? Ja, ja. Alt. Vekk med det. Og det hadde du ikke noen motforestillinger? Eller? Selvfølgelig hadde jeg det, men jeg var altså, jeg ville bli stor kunstner. Kun gjennom han så kunne man altså virkelig forstå nøkkelen til den store kunsten og bli god da. Så han hadde knekt Da Vinci-koden lenge før Dan Brown? Han hadde... Ja, det var en, han var nøkkelen inn til det. Han sa til meg, jeg vil gjerne teste deg og se hvor mye du klarer å arbeide. Hvor lite du klarer å spise. Hvor lite du klarer å sove. Ja, da var jeg på høyden av min... Jeg var jo ekstremt hjernevasket. Ja, det går bra. Og da skal jeg spise en gang om dagen på mandag, for eksempel. Ingenting på tirsdag. En gang om dagen på onsdag, og så fortsatt og fortsatt og fortsatt. Og det begynte jeg med. Og det endte med at jeg ble kjempesyk. Jeg veide 50 kilo og 1,85 høy. Han var ikke interessert i å hjelpe meg, han var interessert i å ta bilder av meg. Og Anne Tone tok det bildet. Apropos.
Og jeg måtte selv finne doktor og slike ting, og klarte å spise meg gradvis opp. Altså, jeg klarte ikke å være med på dette her. Jeg tok ut det jeg trengte, og det var korrektur. Ikke sant? På mine, jeg sto der og hadde malt 70 malerier i den perioden, på de tre årene. Og Schönfeldt korrigerte meg. Og mer, jeg ville ikke mer dypere inn i det enn det. Jeg ville få hans korrektur, og det, da var jeg fornøyd. Etter hvert så skjønte jeg jo at det er ingenting der. Og da hadde det gått noen år, og det er litt flaut å si det, men da jeg var 7-28 år, så spurte jeg. Når skal jeg få arbeide selvstendig? Når skal jeg få male selv? Nei, det bør du ikke tenke på før du blir 50 år. Han tilbød oss den dypeste innsikt mot at vi oppga vårt liv til ham, ikke sant? Altså, det er jo den groveste manipulering. Hvis man gikk alt for langt inn i Schönfelds miljø, så kom man kanskje ikke ut av det. Jeg var innenfor en radius hvor man var hjernevasket. Samtidig som jeg hele tiden hadde mine små hemmeligheter. Kanelboll i skjul, hvis du skjønner. Sånn at jeg var jo aldri helfrelst, eller helknust, eller helvervet. Men veldig i nærheten. Da stilte jeg et spørsmål til. Når skal det komme en kvinne inn i livet mitt? Jeg har ikke tenkt på kvinner før du blir 50 år. Nei, dette går jo ikke. Dette er galskap, ikke sant? For da hadde dette prosjektet hans for meg blitt dødt. Så da bestemte jeg meg for å slutte. Vil du si at han hadde, hva skal jeg si, psykopatiske trekk? Jeg har aldri tenkt på det. Jeg Det var noe veldig lukket, noe veldig strengt, disiplinert. Han omgav seg med mystikk, og han ville, for å opprettholde den posisjonen og den slags makt han hadde over andre mennesker, så kjørte han et strengt regime. Jeg må si, jeg har lært å arbeide, jeg har lært å utholde vanskeligheter, spise lite, sove lite, men jeg har også lært tegneteknikker. Det skal han ha. Han hadde knekt en kode med den maleriske formen for tegning. Men det nytter ikke bare å kopiere. For da har du fasiten foran deg. Og alle som kan få til noe der. Man skal jo lage noe selvstendig, man skal jo utvikle sin personlighet. Men det var ikke snakk om. Du ble utsatt for noe. Men jeg har ikke brutt med det han underviste i. Når det gjelder tegneteknikk. Tvert imot, jeg ønsker å... Altså, når det er 10 ting jeg skal gjøre før jeg dør, så er en av dem å formidle videre den tegneteknikken. Som er å formidle hvordan man skal studere de gamle mesterne, som er en kulturarv. Når du ser i bakspeilet, var en idiot.